lukka vinduene mine igjen, så det ikke kommer en creeper inn her. Kaboom med meg. Hvorfor er det så lyst der inne? Er det nu? På eventyr nå å finne meg noe dyr, noe sau. Skal slå deg i hæl med pinni. Kjører de på, du? Ah! Oh, shit. Datt ned i hålet, så snudde jeg meg, så jeg bare... At least I'm home. I told you I was going to go easy on you, but I'm only going to tell this once. Fucking shit. Oi, shit, jeg ser helvete. Oh, shit. Du ser helvete. Jeg skulle aldri ha gått ut av huset mitt. Rest in peace, my brother. Yeah, man. You too. Oh, shit. I am going to need that. Joke. What? Hva faen? Det bare spåner masse ting i huset mitt. Hæ? Jeg teleportet meg bare tilbake, og så når jeg var inne i huset, så var det en creeper. Oh, shit! Sprengte han huset mitt nå? Der sprengte han huset mitt. Oh, shit da. Too bad, man. Faen da. Nei, han ødela ingenting. Base... Å nei, jeg hadde latt takluka stå opp. Nei. Teach me, senpai. Basically, I need to Chop suey. get some materials and some light. Hey guys. Hey, guys. I just love it how the zombies always wish me good morning and welcome and shit. Yeah. Hey, guys. Hey, Sjur. Pass. Hæ? Oh my god. Oh, shit. Satan. Hører du den lyden der? Oh, shit. Ah, jeg fant ut det nå. Det høres ut som det der som sprøyter sånn flamme. Men gassed? Ja. Hører du det? I see you, you see me, we are gonna die on our TV. Right. I don't wanna die. Not me either. But we have to die on TV. Skal vi virkelig gjøre det nå? Hva nå? Altså, Hva nå? det er jo mobs her hele tiden. Ja, det er det sant. Står på å bygge noe? Nei, da kommer det en skeletor og blæste meg med en 360 quickscope. Oh shit. Jeg fant Enderman. Nice.
I'm deep down inside the cave. Jeg vet jeg sprang ned i dør i stad, så dør jeg. Ja, det er masse Eller- iron her. Jeg vet det. Veldig mye sala. I know. Jeg skulle ha lagt en chest eller noe sånt shit for oss. Kan vi se, jeg trenger 1 til cobblestone, så har jeg 1 til pickaxe. Da er vi bankers. Bankish. Da er vi konkurs. Oi, shit. Slapp meg. Jeg sprengte nesten. Why would you blow up on me? Say something, I'm blowing up on you. Og der er han løken der. Sorry that I couldn't get to you. Bitch. Holy shit. Slow down, grab the wall, wiggle like you're trying to make your ass fall off. Gas pedal, gas pedal. Jeg har jævla lyst til å sette på noe musikk nå, men jeg tør ikke. Hvor ikke? Fordi det kommer til å spåne 40 000 zombier ut meg med en gang jeg går ut av Minecraft. Jeg må gå igjen før jeg gjør det. Bare litt mer kull nå, så kan jeg teleporte meg igjen. Hvorfor skal du ha så mye kull da? Hvorfor ikke ta masse iron? Jeg har trukket masse iron. Jeg òg. Hvor mye har du? Kull er jævla viktig for torcher. Holy no! Holy sh... 27 iron og 30 kull eller noe sånt. Du da? Jeg har 24 iron og et eller annet kull. 27 coal. Nei, jeg hadde 20 kull, men nå er jeg 27. Jeg trodde jeg hadde 30, men jeg sjekker. I lied to you, man. Holy shit. Slow down, grab the wall, people like you're trying to make your ass fall off, gas, spit off, oi, kaboom. Du hørte den, ja? Kaboom. Hey guys, what you guys doing? Are you guys having a LAN party without me? Ja, den er creeperen. Og skeleton? Ja. Nei, faktisk, man, I'm going home. Let's make an oven. Holy shit, det var jo den der en skeleton. Det var 2 stykker. Holy shit. Jeg tror det var kanskje 27, 10. 10. Sånn, 27 iron skal bli smeltet. Resten av kullet legger inn i det. Yeah, man. Og lager noen Har torcher. du lagt seng nå? Nei, jeg tenkte det var neste ting på skjemaet. Etter torcher og kull. Sånn, torcher. Faen, jeg må lage en bøtte av den iron. Så må jeg se hvor jeg detter ned. Det er rett der. Jeg skal lage sånn der en pit, vet du, så jeg lander oppi. Sånn putt? Ja, Hvorfor så? fordi... Because you can. Fitta da, nå er det en creeper der også. Kødder du med meg? Så 2 creeper ned forbi huset mitt. Oh shit. Nice, man. Den ene drepte den andre. Faen, jeg glemte å lage spade. Men det er her. Den. You want me to say den one more time?
getting some pork chops and stuff like that. 2, 3, 4. Om jeg nettopp fikk... Wow. Up, man. Jeg fikk 3 pork chops fra en gris. Yeah. Pigs these days are so giftful. Yeah, they so fat, man. Ja, så lenge vi ikke skal på landet neste helg, så går det fint det, at vi kan ha det an. Hvis du vil. Eller hvis du orker, liksom. Ja, vi får se litt annet. Ja. Jeg gleder meg bare til det nye nettet vårt kommer, så kan vi begge to streame på full kvalitet. Jeg er faen meg i fuckings level 7, jeg. Jeg er 5. Åh. I thought I was special, man. Yeah, fuck you. Fuck you, dude. Yeah, fuck you more. No, I don't, dude. Wait, what? Har du lagt armor nå, da? Nei, armor er ikke så viktig for meg. Vet ikke da? Ja. Det er jo veldig kjekt å ha. Ja, men første prioritering er tools. Ja, det er sant. Ikke ta de torchene jeg har plassert rundt. Jeg bare prøver å lyse på området. Jeg har egne torcher, ikke? Ja. Nei, jeg visste ikke om du hadde, så... Jeg holder på å gather some wood, man. I feel you, brother. I don't feel you, guess that's gay. Some morning wood, man. Nice. Jeg trenger pickaxe. Sånn. Et spade. Sånn. En øks. Sånn. Og et sverd. Sånn. Sånn. Du trenger ikke... Ja, det har jeg alt da. Og nå kan jeg faktisk lage en sånn en. Og sånn... Jeg har faktisk fått litt armor allerede. Og det begynner å bli natt nå? Kanskje. Ja, ok. Nå må jeg bare springe full fart og prøve å finne en sau. Egentlig 2 sauer. Det har egentlig ingenting å si da om vi finner en sau eller ikke, men... Fordi det går ikke an til å sove her. Hey, little creepy, creepy-o. Fuck off, creepy, creepy-o. Creepy creeper. Nå er det natt. Yep. Just gathering that cow shit, man. Nice. Over, I sent a message.